Hei, mitt navn Siv. Sammen med meg her har jeg min kollega Guri. Vi jobber med forebyggende arbeid med ungdom og rus i Kristiansund kommune. Vi er mye ute i videregående skoler og snakker med ungdom om rus med hovedfokus på alkohol og cannabis. Gjennom prosjekt forebygging ønsker vi å bevisstgjøre og øke kunnskapen til ungdom, foreldre og andre om hva cannabis er og hvilke skadevirkninger det kan gi. Ungdom er spesielt sårbar, da cannabis påvirker hjernefunksjonene deres, og hjernen deres er fortsatt i utvikling. Ta gjerne kontakt med oss om du trenger hjelp eller har lyst til å vite mer om det her. Alle kan ta kontakt med oss. Vi er der for alle. Du finner oss på kommunens hjemmeside, kristiansundkommune.no, under helse og omsorg, rustjenesten forebygging.